Mister Castrati, det er ikke alt som klarer å gjøre det du gjør. Kommer inn på å bruke få minutter, men skårer siste mål og på der er gult kort. Det går veldig fort. Ja, jeg er en virvelvind. Nei, jeg fikk jo det gule kortet, han mente jeg var for voldsom mot den ballgreia. Så det var derfor jeg fikk det. Men jo, det var en veldig fin kontering og fantastisk passning av Markus som ser det. Da full spurt i det rommet, da håper jeg egentlig på å få den. Han har hodet til å spille de passningene, så det måtte bare bli mål. Jeg må bare spørre, satt du noen inn i den ballgreia siden du fikk gult kort, eller? Tydeligvis, så dommeren da, som mente det, men ja, ja, jeg får vel ta en liten bot og unødvendig gult kort, men sånn er det. Men du satt da lenge på benken og følte med veldig, for publikum, underholdende kamp, for dere. For oss er det litt, kall det frustrasjon, at vi, altså de får jo sine mål på grunn av våre feil. Men her på Marienlyst, det er fortet vårt, og det skal være vanskelig å komme, og vi skal være jævlig vanskelig å slå utover høsten, for det kommer til å bli en morsom høst, og da må vi være på topp hele tiden. Og sånne feil som vi gjorde i dag må vi egentlig få luka bort veldig fort, for hvis vi skal kjempe i toppen. Er det noen som sier at fotball består av veldig mye feil, så... Kommer an på hvem du spør, men... altså, hvis vi gjør sånn som du ser her nå, vi får trøkk, og det trøkket vi får fra fansen i dag, det er det som gir oss... disse klasseovergangene, slik at vi vinner og får tre poeng. Og så all ære til de også.